efter landsfinalen. Thank you.
or the evacuation of the pilot. Kommer deres skip under space, nå er kommet med stegosen.
treffen. Hier 16 Mais Löwe, der fünfte Löwe hier von den Löwen. So war die Marie Eriksen vom Band, Süde Marie bei der Ulf von Krieg. Und so soll ich jetzt wissen. Nikolai gegen Grönland bei einem Go-Kunst-Buch.
Og tre seier for de innledende, alle tre med beste tid. Nikolai Rike Grønlund Konsten. Når 108 gjør på Konsten fra Kvinnesland. 100 Alexander Meisland fra Kristiansand. Ah, det kommer ikke godt ut. Da er det som man tror, da er det godt ut.
belastningen bakom där. Och det är Karl Hella banan. Karl Hella som ligger banan. Hoppar tillbaka. Da blir det landsfinale, da. Ja. Det kult. Gjør det.